cash, som sagt. Ble den gjort? Nei. Hva tenker du om Jeg er i hvert fall i finalen. Så det er klart det er et steg i rett retning. Jeg kan vel være glad for at det er to hele dager imellom. For å bruke de så godt vi kan. Så... Ja, nei, det er kjæft. Vi må prøve å gjøre så godt vi kan. Vant du da? Fikk du det drikke i seg poppene der? Ja. Det var en god greie. Ja, det fikk jeg bare i fjor, fikk jeg så greit i år også. Fikk du på sitt drikke? Ja, men det er klart det blir tørt. Og da liksom, hvis man kan slippe å tenke på det med å drikke litt underveis, så tenker jeg det er bare for det. Hva er du følelsen av denne About last night. After. After last night. Yeah, after.